Snu oss, prat med smekken ah. Kveld. Jeg gidder ikke å si god kveld nå, for det er det jo faen ikke. Men morgen og velkommen til snusprat med smekken. Da har vi litt snus å komme med. For jeg har da fått et lite tips om at min favoritt løssnus, rødalakket, den skal nå forsvinne ifra det norske markedet. Og vi kan jo lure på hva som er grunnen til det. Det er jo designet, det. Det er jo det som er hele problemet nå om dagen. Se på dette designet. Jo, er det skummelt. Tipper alle småunger får skikkelig lyst til å begynne med snus når de ser dette. Nei da, nå skal alt se slik ut. Å, dette blir mye bedre. Ja da. Dette blir kjempefint. Så vi får jo se, da. Åssen blir den neste snusen vi mister? Blir det etan Kanskje kanskje den ikke selger så fordømt mye at den er verdt å ha i Norge? At det ikke er verdt å lage nye bokser til den generalen? Den er nok trygg, det tror jeg faktisk. Men nå kommer det til å bare gå nedover framover, og vi kommer ikke til å få nye produkter. Og alle produsenter kommer til å Nå er jeg jævlig negativ, men jeg tipper at vi kommer til å miste mange prosent av all snusen vi har i dag, bare fordi at det er mer jobb for dem å lage til nye bokser, og de kan heller bare selge de gamle klassikere som de vet at det går noe av. Så kanskje framtida nå da, blir bare general, og Nick og Johnny dice, det er vel ikke helt umulig. Men det var vel slik det var da for 15 år siden, og det var ikke så fordømt mye å velge i slik som det er nå i dag. Men at denne forsvinner, altså, faen! Og selv om det er en Bent Høie som er utløsende årsak til dette her, så er jo den beslutningen tatt en annen plass. Og jeg er eh, ikke fornøyd. Jeg er slett ikke fornøyd, det merker du muligens. Nei, Så dette blir bra, så dette blir kjempefint framover. Det tror jeg alle syns blir supert. Spesielt en Bent Høie. Han vil ikke ha inn våres kroner på avgifter og slikt, da vet du. Så da, da gjør han det slik, og da blir alle fornøyd. Og kanskje Swedish Match bare legger ned, og ja, tenker ikke det blir kjempefint framover. Men da sier jeg takk for meg, takk for at du så på, og smekken ut.